skjærtorsdag. Øversteprestene, som ville ha tak i Jesus, fikk hjelp fra uventet hold. Blant Jesu disipler finnes det nemlig en mann ved navn Judas Iskariot. På tross av at han har fulgt Jesus i 4 år og vært en av hans nærmeste, er det noe som får Judas til å kontakte øversteprestene. Han lover å gi dem Jesus mot at han får betaling. 30 sølvpenger. Skjærtorsdag samler Jesus alle disiplene sine til det tradisjonelle påskemåltidet. Han innleder måltidet med å vaske disiplenes føtter. På den tiden var det vanlig at den slaven med lavest rang vasket gjestenes føtter. Derfor var det helt uhørt at det var Jesus, deres lærer og mester, som skulle ha den oppgaven. Men Jesus, han insisterer. Han taler i gåter og snakker om hva som skal skje når han blir borte. Men disiplene, de forstår jo ingenting. For Jesus, han vet at han snart skal dø. Og han vet også at han som har forrådt ham, han sitter ved bordet. Under måltidet innstifter Jesus den første nattverden. Han tar brødet, bryter det og sier: «Ta imot og spis, dette er min kropp.» Så tar han et beger, takket, ga dem og sa: «Drikk alle av dette, for dette er mitt blod, paktens blod, som blir utøst for mange, så syndene blir tilgitt.» Jesus er like mye menneske som han er Gud. Og han er redd, livredd, for han vet hva som kommer. Og etter måltidet så tar han med seg noen av disiplene til en nydelig hage i nærheten ved navn Getsemane, for at de skal være våkne og be sammen med ham. Men disiplene, de forstår jo selvfølgelig ikke alvoret, og de sovner gang på gang. Mens Jesus, han kaster seg ned med ansiktet mot jorda og ber: «Min far, er det mulig, så la dette begeret gå meg forbi, men ikke som jeg vil, bare som du vil.» På morgenkvisten kommer Judas, vi følger med soldater. Han snur seg mot dem og sier: «Den jeg kysser, han er det. Grip ham.» I det Jesus blir grepet av soldatene, da forstår disiplene hva som skjer. Og den ene griper sverdet til en av soldatene og kutter av øret til øverste prestens tjener. Men Jesus, han ber de roe seg ned. For det som må skje, må skje. Jesus blir arrestert og ført frem til øversterådet, der øversteprestene sitter. Når disiplene forstår hva som har skjedd, blir de redde, og de flykter. Judas, disiplen som solgte Jesus, han forstår nå hva han har gjort. Og det er ikke til å leve med. Til deg som ikke håper mer, du som trenger et lysglimt og trenger det nå. Til deg som ikke orker mer, som har tanker som bare du selv kan forstå. Til deg som ikke tror på mer, du som finner en mening i livet her nå. Til deg som tror det finnes mer mellom vår lille jord og stjernehimmel stor. Som bare løper på.
bekymring og uro som kroppen din har. Til deg som synes alt bra, som nyter hver natt og som liker hver dag. Til deg som venter på et svar på hvert spørsmål du stilte og spørsmål du har. Som ligger helt i ro mellom kaos og lykke, mellom tvil og tro. Tiden går fort. Nei.